Hei, jeg heter Jakob Mæland og prosjektleder for Engasjera-dagen I Kristiansand. Denne dagen viser alle muligheter studenter har innen linjeforeninger, studentaktiviteter og deltidsstillinger på UiA. Trappen over Vrimlehallen på Engasjera I dagen på Campus Kristiansand. Her kommer alle linjeforeningene og de ulike studentaktivitetene for å presentere seg. Og som dere ser så det utrolig stort engasjement og veldig mange studenter som har møtt frem for å se hvordan de kan engasjere seg I studietiden. Selv har jeg startet på Stanford Universitetet og der har vi hatt en liten konkurranse for å høre hva studentene ønsker vi skal gjøre av miljøtiltak her på UiA. Så vi har fått utrolig mange gode forslag, og har fått snakket med veldig mange studenter. Det får ikke anledning til I hverdagen, så det har vært en fantastisk fin opplevelse. Jeg heter Kristine, jeg 22 år, og jeg studerer økonomi, og jeg studentambassadør for UiA. Målet å ha høyest mulig avkastning klart på bedriften. Så akkurat nå så ligger vi på førsteplass, best I landet. Ønsker vi endring, så må vi sørge for, I hvert fall gjøre vår del for å få skape og få den endringen på plass. Så det var vel egentlig det, tror jeg, helt sånn på tampen. Og tusen takk for oppmerksomheten, og engasjer dere, folkens.